Så kjenner vi oss selv. Oi. Ja. Jeg skal ikke si nei når Jesus minner når man blir bedt om å gjøre noe. Vi er jo Jesus. Jeg er veldig glad for å være her. Det er spennende. Så jeg har gledt meg til denne helgen lenge. Så uansett om dere hadde bedt meg eller ikke, da jeg kommer. Ja, så han sa sånn, er jeg jordmor? Ikke jobbet i Mosjøen, det har aldri lagt seg sånn, men jeg har noen kolleger som har jobbet her. Men jeg jobber i Harstad, og så er jeg pastor eller leder for en liten menighet utenfor byen, på Ibestad, hvis noen er kjent der. Så vi blir aldri skikkelig Harstad-væring, men vi... Så jeg må gjøre litt begge deler. Nå har jeg sluttet som jordmor fast, men jeg må jo inn og jobbe innimellom. Så. Og så driver jeg med noe som er mye mer spennende, så noen blir vetskremt av, men kanskje ikke dere. Jeg har hjemmefødsel. Så forrige søndag så var det en som ble født hjemme, og vekka før var det. Stor, fine gutter. Det er en sånn prikken over i-en. Men nå er jeg pensjonist. For jeg har jobbet så masse at jeg kunne gå av litt for tidlig. Og så kan jeg gjøre det som å være med på dette som jeg synes er så artig. Det å være med og tjene Jesus på et eller annet vis, det har liksom livet bestandig. For ellers er livet så kjedelig. Så satt jeg og tenkte på jobben, så på jobben så er det ikke så lett bestandig å være frelst. Jeg har ikke rukket å få kalle unger. Det har jeg ikke. Men jeg klarer meg veldig bra. Jeg er tante til to smålådinger, så der får jeg ut det beste morbehovet. Men på jobben, der er det å være frelst i hverdagen ikke alltid kanskje like lett. Men jeg er med og har alltid vært med. Så hvis jeg ikke er sånn at jeg tar meg sånn som jeg er, så går det ikke sånn. Så går det ikke sånn. Sånn at et av de største komplimentene jeg har fått på jobb, sånn, der kan man jo ikke prate om Gud og om Jesus og sånn. Men vi hadde noen som var veldig interessert i å spørre, og da kan man svare. Og så kommer de hundene deres og sier sånn at nei, de kristne de er sånn og sånn. Pinsevennene er sånn og sånn. Baptisterne er sånn og sånn. Statskirkelovet, ja, de er noe sånn og sånn. Men så sa jeg plutselig en gang, nei, kristne, så er jeg pinsevennene. Ja, men du, de er ikke sånn. Jo, sa jeg. Det er sånn. Jeg tenkte, ja, da har man vunnet noe når man kan å være seg selv. For det er Jesus har bestemt. Vi skal være selv. Og jeg skal dele litt. Jeg får noen lov å fære litt i land og solfri. Hun kommer oppover. Og en fordel å være at man kan lede en menighet. Og kanskje være litt så gammel som jeg. Men som Pippi, det har jeg aldri gjort før. Så det kan jeg helt sikkert. Så vi bare arrangerer møter og helger og gjør ting som vi kjenner at det går jo bra. Og det går jo bra. For når du ikke klarer det selv, så regner du med Jesus. Og så kommer han med sin hellige ånd, og så kjører han fylen han på. Når jeg skal dele noe, så må jeg dele noe av det jeg er opptatt av. Jeg har en menighet, vi bruker å være kanskje 15 på møter. Litt statskirkefolk, og litt sånn forskjellig som kommer. Så kan man jo bli lei og tenke, å vi er så få, vi er så få. Så ser man alt det gale som skjer rundt seg, og man ser... Ja, og man kommer seg mot det. Og du kan jo se her i forsamlingen, vi er jo stort sett godt voksne alle sammen. Jeg er for sånn utvendig. Men altså, dere har sikkert sett, hvis ikke vi er med, så nøtter det ikke, så klarer ikke ungdommer seg heller. Det var en som var i Finnmark på bønnekonferansen, og han sa det at dere har sviktet oss, dere som er gammel. Det står det siste verset i Gamle Testamentet, så står det, så sa han det. Der står det at det er først at de gamle skal vende seg mot ungdommen, som skaper ungdommen med seg. Så sa han, det står de gamle først, sa han. Så det er våres plikt å se til disse som møter. Og hvis ikke vi hadde oppdrivet ungene våre, eller de, som i det vanlige livet, så hadde det blitt mye rart. Men vi har regler. Og så... Så jeg har tenkt litt på hvordan jeg er som frelst,
hvordan ego er, hvis du er mot det, hvordan er det. Så holder jeg på å lese i Gamle Testamentet, og Gud er jo fæl i mange høyre. Vi gir og dreper og de styr. Men så dette hjelper å være hvor snill han er, og hvor god han er, og hvor tålmodig han er. Israels folk er jo bare galt. Og Gud han tilgir, og Gud han sa, vi får en sjanse igjen. De måtte telle om å holde på 40 år i ørsket. De kunne gjort det der på seg, hva det er, vekk eller to. Men Gud var tålmodig. Og så leste jeg, som Sofie har sikkert hørt det før, men jeg gjør ikke. Kongeboka. Altså, så tenkte jeg, jeg har oppdaget det at det beste forsvar, det gjør sånn som Jesus gjør, det er det først. Da de skulle ta og hive ham ut for stupet, hva han gjorde, han snedde seg og gikk ham. Om dere skulle her og legge ut for stupet, så hadde det gått rett ned og gjorde Jesus. Rett forbi dem, og de tok ikke høre. Han gikk med fred. Og tenker på at, jeg ser jo sånn som hos oss, mange kristne, de skriver i avisen, og de forteller hvor gale det er, og hvor gale folk er, hvor mye elendighet, overalt. Og så skal de ta oss. Og vi skal møte dem med fred. Vi skal møte dem med kjærlighet. Og så neste går man her, han Elias, det er Elisa. I andre kongebok, jeg skal bare sitere det, for at dere har sikkert lest det, dere som kan Bibelen, om at han det var en konge som ble sint på. For uansett hva som skjedde, så visste den andre kongen, altså Israels konge, han visste nøyaktig hva som skjedde i hos syrernes konge. Og så sier han så sier tjeneren til dem sånn til han kongen at ja, men du skjønner, han Elias, han er profeten, han vet hva som skjer i det sengkammeret med en gang det er sagt. Og så går han og slager til den andre kongen. Og da ble kongen fortæret så sint. Og så sa han, den mann må vi ta. Den kongen, han skal ikke, den profeten, han må vi ta livet for han. Han er farlig. Og så står det, og så sendte han kongen folk. Og tjeneren til gudsmannen, det står det i 2. Kongebok 6, det står det. Da sendte kongen i 14. etter hester og vogner og stor her. De kom dit om natten og omringet byen. Da tjeneren til gudsmannen stod tidlig opp om morgenen og gikk ut, fikk han se en stor en her med hester og vogner og omringet byen. Og tjeneren sa, min herre, hva skal vi gjøre? Og han profeten, jeg håper vi kunne være sånn om noen. Han sa, frykt ikke, de som er med oss er flere enn de som er mot oss. Og så sa han Elias, han talte til Gud, kanskje vi er litt forsiktige der. Så sier han, Herre åpner øynene hans så han kan se. Og Herren åpner guttens øyne, og han så at fjellet var fullt av hester og vogner av ild rundt omkring Elisa. Da så syrene kom ned til han, altså de var jo egentlig trygge, men han tjener, han møste mot dem. Så sier Elisa, det synes jeg er så tøft til Herren, slå dette folket med blindhet. Og han slo det med blindhet som Elisa hadde bedt om. Og så gikk han Elisa, de skjønte jo ikke det var han de skulle ta, så gikk han til dit og så sa han, gå den veien, sa han. Og de var kommet midt ut på Samaria-slettet, så sa han, Gud, du kan jo åpne øynene deres. Og da var de jo fanget, midt i blant Israels konge, da var de fanget. Hva vi hadde gjort, vi hadde kanskje gått og, nei, nå slår vi dem, nå banker vi dem, nå skal de verskelig gå og si at vi hadde rett. Og så det som fascinerte meg, så spør kongen og sier, skal vi hogge dem ned, min far sa. Skal jeg hogge dem ned? Så svarte Elisa, du skal ikke hogge dem ned. La vi sende et godt måltid mat til dem. Jeg vil fortelle en historie hvor sånn med han Åge Samuelsen noen ganger, de kom og skulle ta ham. Og han bare møtte dem i fred. Men det står etter dette, denne kongen, han gjorde som profeten sa, han møtte dem i fred. Og da står det under der, og det var det som fascinerte meg.
Siden kom det ikke mer syriske herjeflokker inn i Israels land. Og det viste meg styrken av at vi kommer fred. Og jeg tenker det at jeg tror verden vil tilgjøre ute blant folk vil kunne lure til slutt hvis vi bare kommer fred. Ja, men dere har jo grunn til å være sint. Dere har jo grunn til å rase. De ødelegger skolen. De ødelegger alt. Vi er ikke lov å prate om Gud på sykehus. Det er ikke lov å prate om Gud på skolen. Det er ikke lov å gjøre noe. Vi skal velsigne dem, be for dem, komme med fred. Det er det sterkeste våpenet vi har. Det står henvist til Romerne 12. Der, han henviser det til, der står det, om din fiende er sulten, så gi han å ete. Om han er tørst, så gi han å drikke. For når du gjør det, samler du glødende kull på hans hode. Det står lenger frem i det i vers 9. La kjærligheten være uten hykleri. Altså det å vise folk, altså det til slutt så vil de lure på, hva er det i verden, er de så glad? Kan vi bare Elin og juble? Om hun slutter, hun må jo ha en sur dag gå av. Og for gleden, det skal være vakuum. Og jeg tenker, hvis vi tør å være glad, hvis vi tør å be inn fienden både på kaffe en dag, så vil han lure. Det var en som stod predikant, jeg hørte han sa det, han var jo anti, han gikk ut, det var borte i Amerika, han gikk ut og han var mot alt. Så begynte de å be ham på mat. Og sier han, de vil ikke ha noe for maten. Så sier han, det er noe for galt at de ikke vil ha noe for maten. Kanskje de må gå på et møte en gang, så du sier, ja, må du gjøre litt igjen. Og du vet, når han kom på møtet, så vet du hva som skjedde. Han ble frelst. Ja. Sånn at, jeg bare vil sånn oppmuntre og så si det at det er, ja, det er kanskje galt, men når det er på det verste, da kan det fort smelle. Da kan det plutselig skje. Det er ilden, vet du, det er ilden med det tørre gresset. Jo tørrere det er, jo bedre brenn. Så jeg tror ikke vi skal være så redde og si at vi er en matkrise i Norge. Jeg tror det står folk der ute og venter. Jeg tror det står unge folk her i Mosjøen, rundt omkring, klar. Vi må bare holde ved. Vi må ha ved på varmen, på ilden. Vi må ikke glemme de vegene vi har fått. Amen. Nå skal vi ha. Skal vi røse oss, og så skal vi be for at vi skal få møte det og for i folkdag så fikk jeg et bønnebegjær fra en sending om omrygg, og han visste at vi skal be for ham. Og det sitter folk her også som har sine dager. Og det er ikke flaut å komme til Jesus med sykdom i sine dager. Det står om noen av dere blir syke. Med andre ord så er det faktisk mulig at vi kan bli syke. Så vi kan komme fram til Jesus med det vi har. Han er så nådig. Som vi sa sist, det var en dame som ble helbredet og ja, det er en fryd å se henne i dag. Jeg jublet at hun ble helbredet og sa, jeg har slått i kroppen. Ikke for at det er skyld, sa han. Han får så mye gangsperre, sa hun. Nei, det var gjort ting som jeg ikke kunne gjøre før. Og det er herlig å høre sånne vitnesbyrd. Og ikke bare det som hun sa, et vann at jeg ble helbredet utvortes. Men at han helbredet mine sår innvendig. Det var det største for hos han. Og det var helt nydelig. Så vi skal be, nå ber jeg for å møte, altså. Jesus vet om hver og en av oss, hva vi er i behov av. Og så priser vi ham. Ja, takk Jesus, jeg priser deg for dette møtet. Og jeg takker deg for hver og en av som er kommet hit. Og at du skal få gå over dem. Alt med Marte Heide, Jesus, og merke dem enda mer med deg, Jesus. Så jeg flytter inn
Når du kommer hengen ned inn i deres liv, og det skal stråle av hver en av oss. Å, vi priser deg, Jesus, for det. Å, takk for å få fjede og hodet inn som har tatt turen hit. Takk at du har velsignet deg med all åndelig velsignelse. Og takk, Jesus, for ordet skal bli fortjent. Å, vi priser deg, Jesus. Å, takk at det skal bli som mat for oss. Og at de skal bli oppbygd på grunn av at Guds ord blir fortjent. Og vi lover, vi ære ditt navn, Jesus. Og vi takker, vi priser deg, Jesus. Og så ser du oss, de menneskene som bærer på sine smerter, sin sorg, Jesus. Du er mektig til å ta det av deg, Jesus. Og vi proklamerer ut, Jesus. Dine sår har hver og en fått legedom. Vi priser, vi ære deg, Jesus. Og så ser du han her mann fra Lofoten som senker bønnebegjær med åndrygg. Halleluja, Jesus. Han er ufrest. Og han ringer og ber om bønnebegjær. Det beviser at han har en tro i sitt hjerte, Jesus. Han har tro for at du skal gjøre saker og ting, Jesus. Og la det bli til frelse for ham, Jesus. Og vi priser vi gjerne, Jesus. Vi priser ditt dyrebare land, Jesus. Takk for det du gjorde på Golgata, Jesus. Takk for blodet. Takk for det du gjorde på all vår sykdom på korset, Jesus. Halleluja, Jesus. Vi priser vi gjerne ditt land. Vi priser vi gjerne ditt land. Det er dere som har lyst til å prise Herre. Halleluja. Halleluja. Å, priser deg, Jesus. Halleluja. Han lovsynger ditt vidunderlige navn. Halleluja. Du er den høyeste, du er den mektigste, du er den største, Jesus. Å, jeg bare priser og takker deg, Jesus. At vi får lov å stå her i dag, Jesus. Takk, Jesus, for det du har gjort for hver enkelt. Og det du skal gjøre, Jesus. Jeg bare priser deg for Nordsjøen, Jesus. Jeg lovsynger deg for denne byen, Jesus. Jeg priser deg for hvert et menneske som bor her, Jesus. Og dem som er kommet inn hit, Jesus. Å, jeg bare priser deg og lover deg, Jesus. Du som kalles under rådgiver, veldig Gud, evig Fader. Jeg bare priser deg og lover deg, Jesus. Takk, Jesus, for seiersdagen. Takk, Jesus, for seiersmøte. Jeg bare priser deg, for du vant en evig seier, Jesus. På Golgata, da du ropte ut til vafel, drept, halleluja. Jeg bare priser deg, Jesus. Og jeg priser deg, for barn i Lofoten, Jesus. Du går inn og gjør ditt grep, Jesus, og helbreder meg. Men med dine sår har vi fått legedom. Jeg bare priser deg, Jesus, halleluja. Å, du er vidunderlig, Jesus. Å, du er det skjønneste, Jesus. Å, jeg hyller deg, Jesus, halleluja. Og priser deg, takk skal du ha. Takk skal du ha, Jesus. For du går omkring i Mosjøen, Jesus. Å, det er der vi går. Der går du, Jesus. Å, jeg bare priser deg, takk skal du ha, Jesus. For du går med troen i vårt hjerte, Jesus. Å, jeg bare priser deg, takk skal du ha, Jesus. Halleluja. Og det sted vi trør på, det har vi inntatt, Jesus. Halleluja. Priser deg, takk skal du ha, Jesus. Amen, amen, amen. Takk skal du ha, Jesus. Halleluja. Jesus, opphøyende Herre, takk skal du ha, Jesus. Halleluja. Takk for at du får deg, takk for at vi lyser deg som inn i din normal. Jesus, Oh,
Herren. Jeg vil lede dere, og dere skal bli menneskefiskere hvis dere holder dere nær til meg. Og så åpner deres hjerte for den hellige ånds kraft, Herren. Kom og møt oss, Herren. Jesus, jeg er veien, sannheten og livet. Og den som finner meg får et nytt liv. Og jeg vil la det blomstre her i Mosjøen. Hvis bare Guds folk reiser seg opp, tar på seg skoene og går ut. Det som kom frem nå, det var mye av det som jeg kjente i min ånd, at Gud vil gjøre. Samtidig så har jeg en slags bilde for meg som jeg vil gjøre en del i forbindelse med budskapet. Og det ser en veldig stor kristuskikkelse foran Øyfjellet med sine hender. Han har det nede, og han bærer på noe. Han bærer på noe veldig tungt. Og det tunge han bærer på, det er velsignelsen han ønsker å gi ut til Mosjø by. Han ønsker å gi velsignelse til de som lever her i byen. Han ønsker å gi sin velsignelse til skoleverket, til elever og lærere. Han ønsker å gi sin velsignelse til næringsliv. Men folket vet ikke hva som tjener til deres fred. Men dersom de sier ja til min velsignelse, da skal de med korsbunnen få se at det begynner å skje forvandlinger her i byen. Vi skal få oppleve at Gud skal besøke denne byen. Så be at Gud, at det vil åpne hjertet, for det er så mange stengte dører. Og Herren står og banker på de stengte dørene. Og han banker uavbrutt, dag og natt. Så vær med å be om et gjennombrudd. For Gud vil besøke denne byen her. Det skal bli en forandring i denne byen. Vær frimodig og ikke bli trett i bønnekampen. For Gud kaller på menneskene fra solens oppgang og til solens nedgang. Amen.
Intet mørke der skal være, ingen tårer. Det var fin sang her. Godt å være her. Godt å være tilbake, heter det. Det er så... jeg hadde med meg mannen min sist, og jeg skal hilse så mye fra han, for dere som hilste på han. Han kunne ikke da, for han jobber. Og det er jo bare sånn det er noen ganger, at noen må holde fort hjemme. Han er både husmor og husfar og pappa og alt, og jeg får lov å reise. Han er jo med når han kan da, men denne gangen kunne ikke. Men jeg skal hilse så mye til alle dere som han hadde kontakt med, og helt sikkert til alle dere andre, for det er så skyld. Han ville gjerne vært her, men denne gangen så har jeg fått lov, som dere skjønte, få med id. Vi reiser masse sammen. Vi opplever mye sammen. Gud satte folk sammen to og to. Jeg tror det er litt viktig at ikke jeg kan reise sammen med min mann, så tror jeg Gud har gitt meg den gaven at jeg kan få lov å ha en kollega og sjelevenn og samtalepartner og også noen som holder meg litt i øret. Det trengs. Id prøver. Det er ikke alltid så veldig lykka. Men jeg prøver å høre da. Yeah. Jeg heter jo fortsatt Solfred, Bjerke og Jepsen, og jeg er jo da stoltmormor og mamma til to jenter da. Og elsker Jesus. Det er liksom, det er bare det. Jeg ga livet mitt til Jesus for, det er snart 20 år siden, og jeg har tenkt over det. Har jeg noensinne angret? Nei, aldri. Aldri noensinne angret. Det har vært tøft. Jesus har ikke lovet at det skal være liksom helt av, bare kom til Jesus, så skal alt være så fantastisk. Det er ikke det løftet går i. Men han har lovet han skal være med. Han har vært med gjennom den eneste bølgedalen, alt mulig rart, gjennom sykdom, gjennom tap, gjennom forskjellige ting og tang. Og det er jo som Ine nevnte, at vi har fint rett til alle som liker at vi går med Gud. Men det er likevel at Jesus han er med sånn, det er en sang, jeg kan jo ikke da, men det er den der tett ved siden meg går Jesus. Jeg synes bare hele titelen er sånn tett ved siden meg går Jesus, og det har jeg fått erfare opp imellom. Og jo mer jeg ser ham, jo mer jeg ønsker å kjenne ham, jo mer jeg forstår jeg at jeg ikke kjenner ham i det hele tatt. Og det er liksom noe med det at i hans lys så merker du det at du blir belyst på en sånn måte at du kjenner at du er nødt til å leve så rent som mulig, uten å være sånn fanatisk hellig, sånn der som skal være liksom, alt er fy og alt sånn. Men det handler om det at når du elsker en hellig og levende Gud, så ønsker du å leve et liv som ligner litt da, på ham. Og så har du, hele Bibelen er jo full av råd og veiledning og alt. Alt i skriften er jo til nytte for oss. Absolutt alt, til og med det jeg ikke forstår. Og der er det mye jeg ikke forstår, men noe har jeg fått lov å se. Og jeg fikk lov å dele en del sist jeg var her sånn, og jeg tenkte, åh, det var så herlig å være her og bare dele, fordi at når folk faktisk ønsker å høre, ikke bare kommer for å skal bli underholdt, liksom, eller noe sånt da. For det er ikke det vi driver med, vi kommer for å møte Jesus. Vi kommer for å dele skriften, vi kommer for å dele gledene, og vi kommer med en forventning til at Guds ånd skal være på stedet. Og da kan jo egentlig, for å strekke det litt langt, så jeg kan jo si ABC, hvis du har tillit til Jesus, skal du bli helbredet. For det er han du vil ha, sant? Og ja, vi snakker om at det skjedde helbredelser her sist. Ja, det skjer helbredelser, det skjer masse, men mange ganger så skjer det ikke heller. Men det betyr jo ikke at vi liksom bare skal slutte. Vi gir oss ikke. For Guds ord er sannhet uansett. Da. Det er alltid sannhet uansett. Og jeg har passet av året, jeg husker jeg hadde nesten 3 år som jeg reiste med, jeg hadde brekt rygg. Altså jeg var litt forfengelig da. Og så hadde jeg høye hæler. Ikke ha høye, vi kan gå på lave sko, tror jeg. I det hele tatt. Høye hæler og dårlig tid. I det hele tatt, og hadde en avtale, og så var det en isvull, og der forsvant liksom en del av kroppen min ene vei, og den andre, så jeg landet jo på hofta, jeg hørte bare og der var brekt rygg. Så hastverk er ikke en god ting. Og
tilbake, og jeg bor på Østlandet, og der det jo hele tiden, så det jo da buss for tog. Og ut og inn og opp og ned med kofferter, og alt gjorde vondt, men allikevel så var det sånn, jeg tvilte ikke på Guds godhet. Jeg tvilte ikke på hans helbredende kraft, og Gud brukte så mye av tjenesten min til å berøre andre menneskers liv. Og hvorfor jeg måtte vente, har ingen anelse. Men en dag så berørte han meg. Og så ble det bruddet lekt. Og prolapsene var borte. Og så kunne jeg begynne å bevege meg normalt. Og det bare, for Gud god, men noen ganger må vi vente litt. Vi så utålmodige, vet du. Vi skal ha sånn quick fix. Alt skal være som Fjoland, full fart, rett i mikroen, og så skal vi være ferdige. Gud, du må du komme, og så må du fikse, for dette her jo... Men det så nydelig når det skjer. Når det skjer. Når alle disse tingene skjer, men spesielt det som du nevnte, med dette på innsida blir helt redda. Det faktisk viktigere for meg, for jeg har jo en historie fra før jeg ble frelst, så jeg har jo et før og etter, ikke sant? Og jeg var så skadet av det livet. Jeg var så mentalt skadet av det livet. Jeg var veldig ødelagt på innsida. Så om jeg hadde hatt perfekt helse, så hadde jeg likevel hatt det fælt på innsida. Og det å gå hadde fælt på innsida, vet ikke dere som har kanskje diagnoser som ingen ser? Hvor fælt det det sier jeg vil heller ha brekt bein altså, enn å ha en diagnose ingen ser. Når du har dette på innsida som hele tiden foregår. Og det jo ikke det at det ene verre enn det andre. Men i hvert fall, jeg hadde så store sår etter traumer på mitt hjerte og min sinn. Og jeg hadde også rotet og prøvd å få hjelp andre steder. Så jeg hadde jo vært borte i forskjellige alternative ting også, og forsøkt å få hjelp, for jeg forstod ikke at jeg kunne gå til Jesus. Det var ingen som sa det. Jeg skjønte ikke at Jesus helbredet. Jeg hadde liksom litt søndagsskolen, men jeg visste liksom det var bare det var han som gikk på vannet og litt sånne ting. Jeg var ikke klar over egentlig av hvilken kraft han var, for ingen fortalte meg det. Og i hvert fall så var det sånn at når jeg da kom til Jesus, så var det noe det første var det hans ord inn i mitt liv. Et ord talt gjennom et annet menneske. Og det ene ordet som han sa gjennom dette mennesket, så sa han, du er ren, Solfrid. Du er hvitere enn sne. Å få den beskjeden når du har levd i synd og i mørke, å få den beskjeden ifra himmelens Herre, fra skaperen av alle ting, få høre, du er ren, du er hvitere enn sne. Det gjorde noe med at jeg turte å tro at jeg var det. Men så tok det litt tid før resten av kroppen skjønte det, og syken ser sleit med depresjoner opp og ned og frem og tilbake. Men det var noe med at noen hadde talt Guds ord til meg og sagt, du er ren. Du er ren. Du er hvit som sne. Og det tok sitt tid. Og jeg, for mitt vedkommende, jeg måtte lese skriften. Det var min daglige medisin. Og gjennom skriften så satte han meg fri fra det ene etter det andre av ting på innsida. Smerten på innsida. Jeg hadde mareritt, jeg hadde natteskrekk, jeg hadde masse forskjellige ting som jeg sleit med. Det forsvant. Over tid. Og så har du de som det bare plutselig så skjer det. Jeg ser det jo noen ganger, så ser jeg mennesker som lar Gud berøre livet. Og så reiser de seg opp, og så det bare et nytt menneske. Jeg ser det bare for noen dager siden, jeg skal ikke fortelle det av, rett og slett av personvernshensyn, men det var en ung jente som ble satt totalt i frihet, og hvem hun var før, og hvem hun var etter, det var ikke samme jenta. Det var ikke samme jenta i det hele tatt, og hun hadde da ting på innsida som var så graverende for hennes personlighet, så kom Jesus og bare tok det vekk. Og de øya hennes, hvordan hun strålte av glede. Den utrolige, og hvordan hun var, hun bare løftet henne og priset Gud og sa, Jesus har satt meg fri! Det var ikke noe genert, det var ikke noe sånn, det var ikke sånn, ja, Jesus har satt meg fri, du kan ikke si det til noen. Altså, det jo, jeg tenker at når du blir virkelig fri,
før, da, før jeg liksom, så hørte jeg på radio. Kjære vene og helgjerne, jeg har sluttet med det, og uffa meg, må jeg bare høre på radio, det helt fint. Men jeg, og jeg husker jeg hørte på det der, et eller annet program hvor folk drev av vann til. Og så når, når de sa, ja, gratulerer, du har vunnet 3 millioner. Ja, det er tusen takk, ja, det var hyggelig, ja, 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 ja. Og jeg tenkte, jeg hadde jo hylet øret ut det på den mannen hvis jeg hadde fått greie på at jeg hadde vunnet 3 millioner. Det er typisk norsk. Ja, takk skal du ha, du. Ja, hyggelig. Ja, ja. Ja, er det ikke herlig det da, at jeg har vunnet så mye penger? Ja, det er veldig hyggelig det, ja. Ja, hva skal du bruke det til da? Nei, ja. Skal vi ta med en liten ferie, kanskje? Altså, at det er sånn flott. Så tenker jeg, hvor er gleden? Altså, hvor er gleden? Altså, vi som, vi trenger jo virkelig så mye glede. Jeg kommer til et poeng her, altså jeg bare prater meg litt varm. Jeg var en tur på porselensavdelingen i sted. Og hvis ikke du vet hva det er, så er det den der, den lille saken du setter deg på, inne på det lille rommet, når du liksom skal ha ut kaffe. Det er porselensavdeling. Porsgrunn porselen. Vasken og toalett og alt det. Men i hvert fall så var jeg der, og det var så utrolig herlig, for at når jeg da var der, altså, egentlig så var jeg, så tenkte jeg, kjære Jesus, må du hjelpe meg, for det kommer så mye folk til dette møtet. Jeg vet da, skremt, det var omtrent det jeg sa da. Det var litt mitt bønnekammer for anledningen. Og mens jeg er der inne, så hører jeg altså dere der ute. Jeg hører glad latter. Jeg hører kvittring og altså, det, som en sånn glede. Jeg tenkte, jeg kunne godt tenke meg bare vært her, ja. Og bare hørt, det var den beste brekta jeg hørte. Jeg hørte, og så hørte jeg litt tungetall, og så bare, og du bare tenkte, kjære vene, for en glad gjeng. Hadde jeg møtt sånne folk før jeg etter slutt ble lurt inn på et bedehus? Hvis jeg hadde møtt sånne folk før, så er jeg sikker på at jeg hadde kommet til Jesus for lengst. Det er jeg helt sikker på. For jeg visste ikke at kristne folk kunne være glad, ja. Jeg hadde ingen anelse, for jeg hadde ikke møtt noen sånne glad. Jeg hadde hørt om Åge Samuelsen. Det hadde jeg, men det var noe annet. Jeg hadde ikke hørt om glade kristne, for det kan man jo ikke være, for det er jo alvorlig. Det er jo fryktelig alvorlig. Så kan du si at livet med Jesus, det har vært så mye opp og ned, men en av de første bibelversene som jeg fikk, og ikke spør meg 100% hvor det står den, for det husker jeg ikke, jeg har teflonhjerne på tall. Jeg er predikant, jeg burde vite hvor alt står den, det gjør jeg ikke. Så hvis du trodde jeg var så heldig, så kan du avskrive den. Men jeg husker at han plutselig så la Herren ned et bibelvers i meg, og jeg visste ikke hvor det sto, jeg hadde ingen anelse, jeg visste ikke om det sto i Nytestamentet, Gamle Testamentet, i dag vet jeg jo sånn cirka hvor det står her. Det står i Sefania, og det står det at gleden i Herren er min styrke. Det er en styrke. Det er en så enorm styrke når du har gleden i Herren. Den gleden, den feier bort all bekymring, all tvil, all angst, alt den gleden i Herren. Og den gleden, den hadde jeg som nyfrelst. Og så mistet jeg den, og da fikk jeg panikk. Men så har jeg begynt å få den tilbake. Jeg er så utrolig glad for at fortsatt så gjelder skriften at gleden i Herren er min styrke. Det er en sånn styrke. Og hvis du har med deg Bibel, så skal vi ta oss og slå opp i Salmenes bok. Jeg elsker hele Bibelen så enormt at jeg vet ikke hvor jeg skal begynne å slutte noen gang når jeg skal lese, men vi skal lese litt i Salme 36, og så skal vi lese litt i Salme 37. Og mens du blar, så skal jeg fortelle deg at denne helgen her, så kommer vi til å se at Gud helbreder. For han er i går og i dag den samme, til evig tid. Så lenge du sender din tiltro til ham, og ikke til predikanten eller til noe annet,
som jeg setter feste blikket på ham, så kommer han til å gjøre det igjen og igjen. Når vi har forventning til Jesus, så tror jeg veldig klart og tydelig i mitt hjerte har vært overbevist om at han kommer til å gjøre det som trengs. Nå vet ikke jeg hva slags. Jeg kan ikke liksom si at jo, her er det noen som har det og det. Jeg er ikke der. Men jeg vet han kommer til å gjøre helbredelse denne helgen. Jeg vet at han kommer til å berøre mennesker med sin ild. Han som døper i den hellige ånd og ild. Han kommer til å berøre mennesker som er villige med sin ild. Og sette mennesker i brann, og også å tenne opp igjen den nådegaven som er lagt ned i deg. Han kommer til å forløse ting i livet til mennesker her. Og da er det med det at da må du samarbeide med den hellige ånd, med det Herrens ønske for denne helgen. Så vi kommer til å bruke mye tid på å snakke om den hellige ånd, men akkurat nå så har jeg lyst til at vi skal begynne her, og så ser vi hvor vi ender opp. Salme 36. Skal vi se. Hvor i all dager skal vi begynne? Vi kan begynne i vers 8. Du burde bare lese hele, men jeg kan liksom ikke. Så står det, hvor dyrebar er din miskunnhet, Gud? Menneskenes barn søker ly i dine vingers skygge. De blir rikelig mettet av det gode i ditt hus, og av dine gleders strøm gir du dem å drikke, står det i min oversettelse. Hvis du lurer på hvilken oversettelse jeg har, så er det Bibelen Ressurs, en studiebibel jeg bruker. Av dine gleders strøm gir du dem å drikke, står det hos meg. Og så står det videre i vers 10. For hos deg er livets kilde. I ditt lys ser vi lys. La din miskunnhet vare ved for dem som kjenner deg, og din rettferdighet for de oppriktige hjertet. Og så skal vi bare hoppe litt lenger ned til 37. Jeg synes alltid det er viktig å lese ting i sammenheng, så det er viktig at du leser i skriften selv. Men så står det da, jeg tar fra vers 3 i Salme 37, i min bibel står det, sett din lit til Herren og gjør godt. Bo i landet og legg vind på trofasthet. Og så står det, gled deg i Herren. Og så kommer et løfte. Så skal han gi deg det ditt hjerte trakter etter. Og så, som jeg synes, står det et veldig fint ord. Det står, velt din vei over på Herren, og stol på ham. Han skal gjøre det. Han skal la din rettferdighet bryte fram som lyset, og din rett som lyset midt på dagen. Vær stille for Herren, og vent på ham, og så videre. Gled deg, Herren. Så skal han gi deg det er ditt hjerte, ikke hodet, men det er ditt hjerte lengter etter, det som er her inne. I den gleden så finnes det noe som er så dyrebart og så hellig og så rent og så vakkert. Jesus var salva med gledens olje framfor sine brødre. Han var det. Han var mer glad enn alle du kan klare å tenke deg. Han var salva med gledens olje. Altså, det var fullt beger med glede. Jesus, han var glad. Og det var liksom, tenk på, hvis du leser evangeliene, så ser du de menneskene som flokka seg rundt ham, særlig barna og sånt, og de flokka seg rundt ham, fordi han var fullt av en glede, fordi han visste hvem han var, han visste hvem Gud var, han så tegn under og mirakler, han var i bønn, han var i samtale, han beveget seg og så Guds rike var kommet nær. Han formidlet Guds rike hele veien, og overalt hvor han gikk, ble det stor glede. Overalt der hvor apostlene etter hvert gikk, og det ble stor glede der i byen. Glede er en frukt av det livet du har med Herren. Og det er ganske merkelig hvis du er, jeg vet ikke hvor ofte du er sånn overveldig, veldig, veldig, veldig glad på et offentlig sted. På en togstasjon eller på et eller annet sted. Men folk kikker litt på deg og lurer på hva er det for noe med deg? Har du drikke eller hva er det? Er det noe gært? Er det noe helt? For at folk er ikke vant til at folk er glad.
og dårlig. Og som er så smått og dårlig, og alt er så forferdelig. Og det er jo så grusomt. Og hvis vi bare hadde, og du vet jo, aner ikke du hvordan jeg har det. Og jeg sto opp i dag, og du vet, jeg hadde så vondt. Og nå har det, og så er vi i gang med det. Så plutselig så kommer det noen og bare, hvorfor er det så blitt? Gleden i Herren. Gleden i Herren. Det er den der gleden som du ikke klarer å holde tilbake. Og det er ikke alltid den der høye latteren og dette smil og alt der. Det er denne dype, dype, dype kilden. Det er en kilde, og det handler om å drikke av gledens kilder. Av frelsesfryd, av disse tingene som gjør at det er noe inni deg som gir deg kraft. Når motgangen kommer, så gjør du sånn som din far i himmelen. Han ser imot de kommende dagene, han ler, for han vet utgangen. Han ler. Jeg tenker, altså, jeg ser jo noen av disse her som er, som på en måte, altså, vi går litt fra grøft til grøft, har dere lagt merke til det? Plutselig skal være glad, så ligger alle roligere og ler. Og så får du ikke kontakt med dem, tenker ja. Skal du liksom, hallo, er du? Og så har du de andre igjen der som er sånn, nei, du kan ikke det, for det er alvorlig, så kan ikke lene deg. Og så sitter du opp. Og det er liksom noe med dem, det handler om dette. Det handler ikke om uttrykket med at du skal hyle og skrike og le hele tiden. Det handler om at denne stille gleden her inne får lov til innemellom å bare puffe ut litt. Det hender noen ganger at jeg må ta meg sammen, fordi at jeg bare husker hvor gammel jeg er. Jeg glemmer jo hvor gammel jeg er. Jeg tenker, kjære, du må ta deg sammen, menneske, du er jo voksen. Du kan ikke hoppe og sprette som en annen ungjubling. Men det blir sånn sånn, sånn som når kalvene slippes ut, vet du, om vår. Innemellom så glemmer jeg helt bort at jeg er voksen. Jeg skjønner jo det at det har med hva jeg sår. Men i hvert fall,
sår gråt, så skal det høste gråt. Det burde jo være. Plutselig så snur Gud på alle reglene. Og Svenja, men her skal du se. Så står det. Jeg leser Salma, jeg. Du har mye råd til det. En sang ved festreisene. Da Herren lot Sions fanger vende tilbake, var vi som drømmene. Da fyltes vår munn med latter, vår tunge med jubel. Da sa de blant hedningene, store ting har Herren gjort mot disse. Store ting har Herren gjort mot oss. Vi ble glade. Herre, la våre fanger vende tilbake, liksom bekker i Syrdalen. Så står det i vers 5. De som sår med gråt, skal høste med fryderop. De går gråtende og bærer den seden de sår ut, og de kommer hjem med fryderop og bærer sine kornbånd. Det verset der, vers 5, det her altså, de som sår med gråt skal høste med fryderop, det fikk jeg av en herlig broder på et pittelite sted, en utpostmenighet på Sjåstad i Lier. De hadde bedt for meg og familien min i årevis, og plutselig så kom bønnesvaret, og da måtte vi jo da dit og vitne og fortelle om hvordan Jesus hadde møtt oss, og det var jo en fest i det lokalet selvfølgelig. Men i hvert fall, og min store sorg da var det at min mann var jo da ikke frelst. Men jeg hadde jo funnet Jesus. Og jeg lengtet etter at mannen min skulle forstå at han var elsket av Gud. Og jeg lengtet etter det, så jeg gråt. Jeg gråt, og så hadde jeg hørt sånne fæle historier. Altså, unnskyld meg hvis du har en sånn, jeg mener ikke den. For meg var det helt forferdelig. Jeg hørte historier. Ja, jeg ventet på min mann i 40 år, jeg altså. Men jeg tenkte, nei, aldri i verden om jeg orker. Men de tok det som sånn halleluja-greie, og jeg tenkte, nei, jeg orker ikke det. Jeg er jo så utålmodig, jeg skal jo ha alt i går. Men jeg tenkte, det orker jeg ikke, Gud, så jeg orker ikke. Og jeg gråt, og jeg sa det til henne, jeg sa det, for Gud tåler det, skjønner du. Jeg sa til henne, jeg orker ikke å vente på mannen min i 40 år. Jeg orker jeg bare ikke. Det klarer jeg ikke. Så jeg, vet du, jeg la jo fram bønneemnet, vet du, overalt, vet du, uansett hvor jeg var inne på, det var på, liksom, jeg sendte inn bønnebegjær, vet du, for mannen min hele tiden, og jeg ba, og jeg gråt, og jeg styret, og ordnet, jeg klaset han sikkert alt for mye. Og så kommer det en herlig eldre broder, og så sier han til meg, vet du, jeg har fått et ord til deg, sier han. Så kommer han med det her, altså sår med tårer, skal høste med jubelrop. Jubelrop. Og jeg greip det med begge hendene, og hadde jeg fått det til, så hadde jeg gripet det med tærne også. Jeg greip det med alt jeg hadde, og jeg tenkte, er det sant? Og jeg trodde at det var sant. Og da hadde jeg en sånn forventning i meg, at jeg bare ventet. Jeg tenkte, når. Og det som var at det tok da cirka et år. Cirka et år. Jeg har liksom ikke datoen, men det var sånn innenfor året. Så er det da, så blir mannen min med på et kurs i kirka. Og så får jeg da høre at jo, mannen min har sagt ja til Jesus. Og da tenkte jeg, åh. Det er for at vår glede skal være fullkommen. Og ja, jeg vet det er mange som har vært nødt til å vente lenger. Og jeg er utrolig bortskjemt. Jeg må si det. At jeg skulle få den favøren, at jeg skulle få lov til å få mannen min opp ved siden min etter bare et år. Ja, jeg vet det er mange som har vært nødt til å vente og vente og vente og vente og vente. Men det er noe med dette her med at jeg sådde og sådde og sådde, og så fikk jeg et ord. Og det var ordet. Det var ikke tårene mine, det var ordet. Jeg fikk ordet, jeg trodde på ordet, jeg holdt fast på ordet, og jeg hadde en så stor forventning på dette ordet, at det var liksom ikke noe alternativ for meg, og selvfølgelig hvis ordet sa det, så var det sånn. Men jeg trodde ikke at jeg skulle bare vente et år, altså jeg tenkte at jeg måtte vente litt lenger, for jeg hadde hørt noen andre ord, da. Men jeg trodde at sånn kom det til å bli. Sant? Og det var uansett.
erfarer, så er ordet sannhet. Og så var jeg... Jeg har ingen annen som dette endrer enn oss, kjære Jesus. Altså, glede er vårt fødselsmerke. Jesus er vårt forbilde, han er vår sjelshyrde. Det står som han skal fylle oss til vårt beger flyter over. Han skal gi oss overflod av alt vi trenger. Guds rike, det består i rettferdighet, fred og glede. Guds rikes lønn er, en av lønningene er glede. Og jeg må prøve, jeg lukker igjen her, jeg kan ikke det, jeg har skrivet opp, skjønner du. Det er noe som jeg fant her som jeg synes var så utrolig bra. Ja, det er jo så mye som er bra. Du verden for noen fine notater jeg har. Skjønner ikke hva jeg har sagt en gang. Skal vi se. Dere vet at når englene kom på marken, vet du, da Jesus ble født, så sa de, vi forkynner dere en glede for alt folket. Skal vi se. Ja, vi kan prøve Matteus evangeliet, kapittel 25. Som er åpenbaring i skriften. Jeg tror det er veldig viktig at vi tar inn og lytter på mennesker som hører fra Gud. Men denne mannen da, han prekte og snakket om, liksom, om litt forskjellige ting og tann, og så sier han det at en dag skal jeg komme hjem. Men ikke halleluja, en dag skal jeg komme hjem. Det er her. Men den sammen med festreisen, og vi har en reise før vi skal hjem, vet du. Så i hvert fall sier han, en dag skal jeg komme hjem. Og det er så herlig, jeg skal stå foran min frelser. Og det er ja, amen, halleluja, det liker vi. Og så sier han, og da skal jeg få lønn. Ja, tenker jeg, lønn, herlig, lønningsdag. Og så, jeg lurer så fælt på hva den lønna er. Kan du skjønne, er det noen av dere som vet hva lønna er? Og jeg kjente med en gang, jo. Det vet jeg. Jeg skal samme lønna som Jesus. Skal samme lønna som Jesus. Og kanskje noen av dere skjønner hva jeg mener. Jeg skal prøve å forklare. Det står her i lignelsen om talentene. Så står det... Altså her er det disse talentene, og de fleste av dere går ut fra at dere kjenner historien. Men så står det her i vers 23. Vi siterer det veldig ofte. Og det handler jo om dette her med at hvordan du forvalter det du har fått, sant? Så står det, og hans herre sa til ham, vel gjort, du gode og tro tjener, det ønsker vi alle å høre, sant? Du har vært tro over lite, jeg vil sette deg over meget, det liker vi også. Og så kommer det en setning her. Gå inn til din herres glede. Lønna er å gå inn til din herres glede. Og så må vi da over igjen, nå skal vi se om jeg husker riktig, Romerne 12:2, tror jeg vi skal. Kjære Jesus. Kan vi se. Nei, det er ikke der i det hele tatt, men der står det noe veldig bra. Skal vi se, eller jeg skal hen da. Var det å huske hvor jeg skal hen? Der står det noe veldig bra da. Men det var jo ikke det vi skulle snakke om. Så skikter ikke lik denne verden. Skal vi se. Så blir jeg svett, for nå husker jeg ikke hvor det står. Skal vi se. Nei, det er så veldig bra det som står der. Vær glad i håpet, så må de trengselen vedholde i bønnen. Men det står, jeg vet ikke om noen av dere husker hvor det står, at jeg har glemt det, og jeg trodde jeg hadde notert det ordentlig, men jeg har ikke gjort det, tror jeg.
Jeg må bare dobbeltsjekke at jeg ikke har... Nei, men det som er at når Jesus, han akta ikke, altså han, kjære Jesus, må du hjelpe meg da, så jeg finner det, for det er jo bare... Aha, der tenker jeg at du har helt rett. Takk, Jesus. Det er godt at bibelkyndige mennesker er, ellers hadde jeg vært helt lost. Her har vi Hebreerbrevet 12. Selvfølgelig har jeg understreket opp til flere ganger. Takk, Jesus. Hebreerbrevet 12. Eller vi kan ta fra vers 1, som vi har hele. Så sier jeg, la oss da derfor. Og hvis det står derfor, så står det noe foran, så du vet hvorfor. Men la oss da derfor, når vi har en så stor sky av vitner omkring oss, legge av alt som tynger. Og synden som henger så fast på oss, og løpe med tålmodighet i den kampen vi har foran oss. Med blikket festet på Jesus, han som er troens opphavsmann og fullender. Og så står det her, for å oppnå den gleden som ventet han, led han tålmodig korset uten å akte vanæren, og har nå satt seg på høyre side av Guds trone. Ja, gi akt på ham, som uttalt en slik motstand fra syndere, for at dere ikke skal gå trett i deres sjeler og bli motløse. Det var lønnen til Jesus. Det var lønnen hans. Ja, vi er hans lønn, men gleden over det fullbrakte verket, Guds rike i oss, består i glede. Altså, rettferdighet, fred og glede. Åndens frukt, Galaterbrevet, der har du hele veien, så har du disse her utrolige, nydelige ordene som gir oss en dimensjon å vandre i. Hvordan skal folk se at vi er annerledes? De må gjenkjenne det i oss, at vi har en glede i frelsen. De så opp til ham og jublet av glede. De så opp til ham, og når du ser på ham, så er det noe med gleden, og det står også noe om at gleden, kjære Jesus, jeg tenker, hva er det det står? Det står noe om at gleden skal gi helse. Ordspråken, ja. Nå ta den telefonen, det er viktig. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Ja, det står i ordspråkene 17.22. Vi slår opp så du kan lese det selv. Ordspråkene, eller ordtrykket. Ordspråkene 17.22. Her står det, et glad hjerte gir god legedom, men en motløs ånd tar marken fra benene, står det. Vi må lese hele. Et glad hjerte gir god legedom. Det finnes en helbredelse i denne gleden i Herren er min styrke. Det finnes legedom i denne gleden. Og da mener jeg ikke at vi skal holde med sånne lattebevegelser og ha, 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 hi, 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 ho, ho. Det er ikke det jeg mener. Jeg mener det at dette her med å fryde seg i frelsen. Å fryde seg i den. Jesus, så da fryde han seg i ånden. De sang lovsanger til den levende Gud. Det er noe med det at når gleden og takknemligheten renner over, så gjør det noe med hjertet ditt, sånn at du får helse. Det gjør noe med ditt indre liv. Og du vet, veldig mange ganger så er det mye av disse plagene mange av oss har. Vi er anspente, vi har slitt ut kroppen, vi har gått rart, vi har vært rart, vi har holdt
kroppen på oss, som gjør at vi får livsstilssykdommer. Når du begynner å slappe av og la gleden få lov, så slapper musklene av, og så begynner etter hvert ting å løse seg for noen av seg selv. Så har du selvfølgelig andre ting som er litt tøffere da. Men de sier det, legepersonalet, sier det at de pasientene som sliter verst på sykehus, som har glede, har størst sjans for å bli friske. Det har noe med det at vi har fått et våpen, nå snakker Ida om fred, men glede og fred. Og jeg tenker det at denne helgen, denne kvelden, så skal det være glede fordi at du får lov til å møte Jesus. Det er ingenting annet som kan gi meg sånn glede. Det er ikke noe annet som kan gi meg glede, annet enn å få lov å skue inn i hans ansikt. Og da tenker jeg, for jeg var på et sted jeg skal snart gi meg, for det som synes jeg er et makke lenge. Jeg var på et sted og tenkte fordi at, ja, jeg blir helbredet av ryggen, men jeg sliter med ryggen nå på grunn av andre ting. Ja, det er en helt annen plage, så jeg sliter og jeg venter. Jeg er en stor forventning. Jeg er kjempeoverrasket når dagen er som bare, hæ, er jeg ikke frisk enda? Ja, ja, snart. Så jeg er der, og så var jeg på et sted hvor det var en som var for syke. Og jeg tenkte, nå skal jeg ikke, og jeg er klar, vet du, for jeg tenkte, nå skal jeg virkelig kaste meg på denne personen, skal jeg se, skal jeg sjekke om han virkelig har gaven. Nei, det er ikke pent, jeg skulle ikke gjøre det, vet du. Men jeg var sånn, jeg må bare innrømme. Så tenkte jeg, jeg har hørt om han der. Ja. Og det var ikke Svein Ragne Pedersen, det var ikke det, bare hvis du tenker, hvem var det? Nei, du tror ikke du vet om det var en gang, men jeg hørte i hvert fall det stod at han hadde en sånn helbredelsestjeneste, så tenkte jeg, yes, den er god. Da går jeg, for nå skal jeg bli bra i ryggen. Yes. Og jeg var så klar, jeg satt på første rad, og jeg tenkte, nå skal jeg bare passe på at jeg får liksom komme meg fram, så skal han be for ryggen min. Ja, for at det blir oss jo ikke. Altså, uansett, jeg kan gå bort en treåring, jeg får dem til å be for meg, jeg har tro på at Gud bruker både esler og planer og alt mulig, så tenkte jeg det. Så jeg var jo så klar på at jeg skulle det. Men så var det det at når forbønnstiden kom, så kom invitasjonen til om du hadde lyst til å møte Jesus. Jeg tenkte, ja, men jeg er jo frelst. Så han sa det, at selv om du er frelst, så trenger du et møte med Jesus. Så jeg sa, ja, det er jeg ikke møte med det, jeg liker alltid møte med, jeg kjenner den, men ja, jeg vil ha det. Så jeg glemte jo bort hele ryggen, ja, jeg glemte hele greia. Så jeg var jo der egentlig teknisk sett i 3 dager, og glemte jo å få han til å be for den ryggen min. For det var bare så godt å være i Guds nærvær. Det var så godt å bare være. Det blir sånn at når du ser Jesus, så vil du bare se ham. Du glemmer å spørre om alt mulig rart. Folk sier, når jeg kommer til himmelen, så skal jeg spørre Jesus om ditt og datt. Nei, du skal ikke det. Du kommer ikke til å huske det. For du kommer bare til å være så glad. Du kommer til å være så glad. Du kommer til å være glede. Du kommer til å være så fullkommen når du kommer til Jesus. Så kommer du til å bare se opp på ham og stråle av glede. Og du glemmer å spørre om alt. Jeg hører folk si, jeg skal høre med han der i Paulus. Jeg har sånn han var. Og jeg skal høre med ditt og hvorfor datt og... Nei, du kommer bare til å være glad. Ja, amen. Du har og ja, han ønsker å berøre oss for at hans glede skal være fullkommen. Men vår glede skal ikke være avhengig av hva han gjør for oss. Det skal være avhengig av hvem han er. Og hva han har gjort for oss. Vi lever her kun en kort tid av evighet. Vi gjør det. La oss fryte oss og glede oss i frelsen. For vår far i himmelen elsker et takknemlig hjerte som priser ham og lovsynger ham. Og gjennom det så tror jeg at legedommen vil komme. Ja, men du forstår ikke, du vet ikke hvordan det er her, hvordan det er ditt. Jo da. Jeg er mye rundt forbi, og du vil ikke tro alle historiene jeg hører om hvor smått og dårlig hvor fælt det er. Det er jo steder, og de oppkaller de, de sier jo det ene gang, sånn som Harstad for eksempel, det er en hard stad, har du hørt sånn tull? Det er jo ikke for Jesus. Jo, og de har gjort det om da, Thomas, de sier det skal være hans stad. På Sortland så kaller de det for sånn, det sorte byen er så sort her, Solfrid. Nei, det der er ikke det. Nei, det er absolutt slutt å bekjenne alt det greiene der, så Jesus lever. Han er midt iblant oss, han bruker hver og en av dere, og hvis dere begynner
far, jeg trenger det du har i hjertet ditt. Jeg må få noe av det der. Det er fødselsmerket vårt. Vi er merket med glede fra himmelen. Og i utgangspunktet, uansett om han berører deg eller ikke til det du har kommet for, så la han fylle deg med glede. Så ditt beger flyter over. For når du har Herrens glede, så kan du uttåle alt. Da klarer du å stå gjennom alle ting. Jeg skal bare si, jeg vet det er så mange som sliter med ting i familien, sliter med ting på alle vis. De sliter med kanskje både depresjoner, med alt mulig rart. At hvis de kan få lov til å være litt glad i et menighetsbygg i det minste. Hvis Guds folk kunne la åndens frukt bare tyte ut. Den gleden, den er hellig. Den gleden, den er rein. Den gleden er en velduft av himmelen. Den gleden kan ingen stjerne. Og det er det verste djevelen vet, er hvis du er glad. Han vil bare ødelegge, han vil ta freden din, han vil ta gleden din, han vil ta helsa din, han vil ta alt han kan få tak i. Og hvis han klarer det, så har han greid å ødelegge dagen din. Men Jesus, hans medisin, det er glede. Det er så herlig liksom, når vi er hjemme hos Elin og Ulfaren. Det er en glede. Det er en glede. Det er alltid en sånn glede når du kommer, så de bare får lyst til å komme tilbake. Vet du. Det er en sånn varm himmelsk atmosfære, og vi har vært sammen i dag, for Ida og jeg kom i går, og vi har vært sammen i dag og bare frydet oss over Bibelen. Og så har vi bedt litt, så vi frydet oss litt til, og så har jeg griner da, jeg gråter litt da, for jeg blir så glad. Og så, jeg blir så glad at tårene fosser, og det, ja, og så går liksom smink og alt alle veier, og så gleder man seg litt over det, for det er jo bare med herka likevel, jeg skjønner ikke hvorfor vi bruker det. Men i hvert fall, så, det er liksom noe med det at hvordan man kjenner seg styrka gjennom dagen. Nå er vi sammen med Jesus. Og jeg tenker sånn som nå, veldig mange tenker at hvis de kjenner til meg, så ja, Solsyn, du er liksom, ja, i menigheten min så kaller de meg for fire-predikanten. Jeg vet ikke hvorfor det, jeg har ingen anelse. Men jeg pleier å preke veldig mye om Helligånd og ild. Du skal vite at når du blir fylt av den hellige, så blir du fylt med glede. Det er en av tegnene på at du er fylt med den hellige. Det er ikke at du bare flyr og rister og ruller og hopper og spretter og alt. Ja, det er fint det også, men det kommer en vanvittig glede med deg. Dere som har opplevd det å bli døpt i den hellige ånd, vet at det er en så dyp glede. Det er en sånn kilde av glede. Det kan komme både tårer og latter, men det er en sånn utrolig glede med det. Jeg tenker at hvis du savner gleden din, så bare be han om å fylle deg. Og kanskje midt oppi alt det, så kanskje det popper en diagnose eller to ut av kroppen din. Fordi ordet har lovet at det er legedom. Jeg føler på en måte, jeg bare prøver å sette litt kursen for denne helgen. Jeg vet ikke om du har mulighet til å være her på alle møtene, men jeg vil bare putte inn i meg. Slik gleden løs. Trenger ikke å hyle og skrike, trenger ikke å skratte. Noen av oss er jo veldig høylytte, og andre er ikke det. Men la denne gleden i deg være den styrken. Som får deg gjennom hverdagen, som får deg gjennom kanskje mens du venter sykdomsperioden, eller mens du venter på at ektefellen skal bli frelst, eller barna dine, eller sånn. Denne gleden, denne utrolige gleden, det vil være en styrke for alle disse dagene. Og om du ikke får tak i noe som helst annet denne helgen, hvis du går glad videre på mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, så er åndens frukt så sterk at mennesker rundt deg vil bli berørt av denne gleden. Og vi skal be for og med hverandre.
Vi skal det, for det er så viktig når vi kommer sammen. At vi bruker tid. At vi bruker tid til å be for og med hverandre. Ikke noe tilskure. Ja, jeg står her og prater, men du vet at du, jeg har ikke noe mer i jeg enn du har. Du har hele Guds rike på innsida. Fader, Sønn, Hellige Ånd bor på innsida. Jeg har ikke en eneste nådegave, men han som bor i meg har alle. Bor han i deg? Da har du også tilgang på alle. Ja. Gud ønsker å sette hele sitt folk i funksjon. Totalt. Og det er på tide at vi slipper løs det som Gud har lagt inn i oss. Og da skal vår glede være fullkommen, og hans glede være fullkommen. Sant? Men det rører oss så kraftig. Jeg forventer skikkelig. Jeg forventer at mennesket kommer til å bli berørt av både hans ild og hans helbredelse og alt dette her. Men da forventer jeg at denne gleden kommer til å fylle deg til randen. Så når du går ut av dette bygget her, så har du med deg den styrken som er i gleden. Er du lik glad? Jeg er så frelst at jeg er glad, ja. Er du? Vet du, du ser disse på evangeliesenteret, de er så herlige. Åh, de er sånn. Ja, vi er bare en armsynder og alt dette greiene her, så sier vi, ja, jeg er så glad at jeg er frelst, sier vi liksom. Ja, Guds fred, jeg er så glad at jeg er frelst, så tenker jeg, jeg er så frelst at jeg er glad. Jeg har lyst til å være så frelst at jeg er glad. Jeg har lyst til å ha, ja, takk begge deler, jeg har lyst til å være så frelst at jeg er en glad person. Altså, jeg er ikke glad for 20 timer i døgn, altså, bare spør mamma min, men det hjelper. Jeg har tenkt å fryde meg denne helgen, fordi at jeg vet Jesus er her, og han kommer til å røre ved deg. Så nå skal ikke jeg prate mer. Så tenker jeg, er jeg ikke ferdig snart? Nå har jeg landet en 8-10 ganger, tror jeg. Men jeg synes jeg bare kunne dytte det i oss, at vi får lov til å fryde oss. Så jeg vil at du skal komme til forbund. Jeg kan ikke dra dette håret. Det er ikke pent, har mamma lært meg. Men jeg har veldig lyst. Jeg vil veldig gjerne at vi skal be for dem med hverandre. Jeg vil veldig gjerne at vi skal få løse. Vi skal be for syke, vi skal be for åndsdom, vi skal be for fred og glede og absolutt alt som Jesus har tenkt å gi deg. Fordi at han ønsker å forberede deg for den tida som ligger foran, og vi vet det er de siste tider. Vi vet at Jesus kommer snart, og han har tenkt å utøse sin ånd over alt kjød, og jammen har vi nok kjød. Amen! Er dere klare? Vi ber sammen, og så tenker jeg at det er litt dårlig plass her, så liksom praktisk. Tenker jeg, sitter du skal dytte inn så mange, så er det liksom litt dårlig plass her, og jeg vil ikke at dere skal sitte, jeg vil dere skal stå. Så sliter du med beina, så skal du få lov. Men så er det, du har næringsrett, men kom frem, du vil. Men hvis det går greit at vi kan bare få flytte noen av stolen litt bak oss, så blir det plass, sånn at vi har litt ro til å gi hverandre en klem, eller noe sånt i hvert fall i det minste. Jesus. Hvis du klarer det, så kan vi reise oss, og så kan vi bare be sammen, og så etter hvert så bare beveger vi oss sånn som vi kjenner at det er naturlig. Og så trenger du ikke å vente på meg, be for og med hverandre. Det går helt fint. Takk, Jesus. Himmelske Far, jeg takker deg, Herre, at du salva Jesus med gledens olje. Jeg takker deg, Herre, at du har sagt at når vi kommer til deg, så skal du fylle oss med det vi trenger. Herre, nå ber jeg om at du skal berøre oss med tegn, under og mirakler, sånn at din glede skal være fullkommen. Jeg ber, Herre, om at vi skal få lov til å gå herfra glade i visshet om at du har berørt oss. Takk, Jesus. Takk, Herre Jesus. Jesus, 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 Jesus. Halleluja, halleluja. Takk, Jesus. Jeg ber Hellige Ånd om at du skal begynne å bevege deg rundt forbi til Jesu ære. Kom, Hellige Ånd, og bare fall ned på hver enkelt en. Berør hver enkelt hver. Med din herlighet. La din herlighet falle. La din ånd falle for. Takk, Herre, det er deg vi vil ha. Det er deg vi vil ha. Jag känner att du är med kända och med kända.
Kjenner du at hjertet banker, så bare kom om du så bare en setning. Så det er ikke noe konkurranse eller noe. Vær så god. Det som jeg kjenner på utifra, var det? Ja, det som jeg kjenner på utifra de budskapene som nå kom, jeg har ikke noe sånn lang tydning på det her, men det er noen her som sitter her som føler det, at alt det, mye av det som er sagt, gjelder ikke meg. Jeg har ingen nådegaver. Jeg kan ikke bli brukt av Gud. Jeg er fastlåst i den tilstanden jeg har vært i mange, mange, mange år som kristen. Men Herren vil si til deg at i kveld, hvis du åpner deg, så skal Guds ånd falle over deg. Du skal få oppleve hans kraft, hans ånd. Du skal få pris hans navn i de tunge mål. Amen. Jesus,
Du som har kommet hit i forventning til Jesus, som at han skal berøre deg for dine behov. Ikke sitt og vent, ikke se deg til høyre eller venstre, men vær. Våg å ta det skrittet ut som flere foran her har gjort. Våg å ta det skrittet ut og si, Jesus, jeg må. Våg å legge fra deg menneskefrykt eller den her skuffelsen over at nei, det har ikke skjedd før. Våg å strekke deg ut etter Jesus enda en gang. Ikke vent, ikke se på de som er rundt deg med et halvt øye, men bare søk Jesus, så skal vi, så er vi med og ber for deg. Vi kan ikke gjøre noen ting, det er Jesus. Og bare Jesus ved hans ånd som skal berøre deg. Takk, Jesus. Så nå skrur jeg lyden av, og så ber vi. Og så, ja, så regner jeg med det blir litt musikk. Men så er vi i bønn alle sammen for at Jesus skal berøre deg.